Du er nødt til å investere deg for det øyeblikket du gjør en stand-up. For hvis du mister det magiske at du har kontakt med publikum, så spiller det ingen rolle. Altså, da blir det på en måte et revynummer. For det lever litt sånn av seg selv fra A til Å. Når du gjør stand-up, så er du nødt til å ha en kontakt med publikum. Tommy Steine! Tusen takk! Å, dere altså! Fy faen, noen lettlurter her, altså. Og det her var jo november uten jeg skulle opp der, og da, i Nord-Norge da er det bare mørkt, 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 ikke sant? Fula synger jo ikke helt tatt. Og det var storm på værmeldingen også, jeg var i utgangspunktet jævlig nervøs, og da ble ikke jeg trygg når endelig flykapteinen kom over høytalen, ikke sant? Så, «Gref min dame her, ja!» Og det hjelper ikke at han som satt ved siden av meg og sa, «Å nei, ikke han!» Altså, jeg opplever nå etter 7 år som komiker, så opplever jeg det jeg liksom hele tiden har drømt om og ønsket om og liksom vil oppleve. Og det er det å bli gjenkjent. Jeg merket det, jeg gikk på Karl Johan før i dag, før jeg kom hit i kveld, og så faen, alle bare, er ikke du han der? Ja. Jeg har begynt å sykle når jeg vil ha slanket meg. Det er sikkert mange av dere som ikke kjenner meg lenger og lurer på om det er... Jeg er fakta faen gått ned 13 kilo. Nei, ikke la det bli noe penger. Det ble nevnt innledningsvis i introen her, som bare helt tilfeldig, jeg vet ikke hvorfor de har tatt det med en gang, ja. At jeg ble vant til den der komikerprisen i år, altså det... Vet du hva som var det jævligste med den prisen? Spill overrasket. Altså... Herodes, ja, slapp. Herodes, Falsk og Thomas Thiesen, de delte prisen, og reiv opp konvoluten, og vi andre sto bak scenen, og så, årets vinner, Tommy Stein, jeg bare, nei. Og så meg, jeg gitt. Takk skal du ha. Det var litt av en mottagelse. Men jeg ser jo det er mitt publikum her da, i hvert fall foran her sånn. Kule. Litt sånn. Vi vet vi ikke ser bra ut, men vi gir faen. Det som er fint med stand-up-greiene er jo at det har blitt en sjanger. Før i Norge så skjønte man ikke at det var forskjellige sjangere på humor, så det var liksom, alt var revy. Og hvis det ikke var revy, så var det liksom dårlig humor. Mens de folka, det nye publikummet som kommer nå og... Sånn, de skjønner at de kommer for å se en spesiell type humor. Og det er forandringen egentlig i den tiden. Så publikum, det har blitt veldig mye bra nye norske komikere også, men publikum har også blitt mye bedre enn det var for 30 år siden. Hva kan du si til at en fyr som Odd Nerdrum klarer å lage kunst ut fra et underlivsproblem, som vil få alle andre til å oppsøke lege? Hvordan en fyr har fått så skjev pikk er et mysterium. Helt til det begynner å tenke etter. Han er kjent for sine enorme selvportrett. Han er så gammel at han helt sikkert trenger briller, men han er for forfengelig til å bruke dem. Altså må han stå helt inntil sine enorme lærere mens han jobber. Og når du i tillegg kan tenke deg at det er store sjanser for at han får ståpikk av å se på bilder av seg selv. Eller jeg trenger kanskje ikke å si noe mer. Jeg tror at all humor egentlig handler om noe, fordi at folk er nødt til å kjenne seg igjen i det du snakker om. Og de må le av det. Det må være en eller annen substans. Selv om den er helt psyko, så er det en eller annen ting som de finner i det, som de kjenner seg igjen. Så jeg, for meg så handler all humor egentlig om noe. Jeg har lenge vært opplest og vedtatt at jeg er et rassøl. Det som bekymrer meg er at det har blitt så mange rassøl i dette landet nå. Hva er det som har skjedd med folka? Alle kjemper om å bli et eller annet slags underholdningsmonster. Det spiller ingen rolle om du er biskop, politiker eller kunstner. Det eneste som teller er hvordan du fremstår i media. Og alle deltar. Jeg er sikker på det at hvis Skavlan hadde ønsket å diskutere plagene med å ha for mye frukt i øra på arbeidsplassen, så ville du garantert ha Bjørn Eidsvåg og Carl I. Hagen sittende i studio med bananer ut av øra mens de sier «Hva sa du, Fredrik?»
Plutselig så ble jeg rent over ende av et monstrum av en hund. Han sto med labbene over skuldrene mine, og jeg lå der, og jeg var sikker på at nå skal jeg dø. Han er ikke farlig. Han ville bare leke. Du skulle bare gitt han luen din med en gang.